Velkommen til Rælingen bibliotek sin bokkafé påskespesial. Denne gangen digital versjon. Jeg heter Pia Løfshus og er biblioteksjef og har hjemmekontor. Så da blir det å filme hjemmefra. Jeg har lest en del bøker, både krim og vanlige romaner. Så her er det litt for alle. Men jeg skal begynne med krim. Villspor av Jane Harper. Og livet i den australske villmarka. Den er tøff. Avstandene er store. Og legger man ut på langtur, så bør man vite at man finner vann. Eller har med seg vann. Hvis ikke, så kan det gå skikkelig galt. I denne spenningsromanen så blir vi kjent med tre brødre. Det er Nathan, Cameron og Bob. Og forholdet mellom Nathan og de to andre brødrene, de er ikke på topp. Han holder seg egentlig langt unna familien i lange perioder av gangen. Men når Cameron, den mellomste broren, blir funnet død, så har ikke Nathan lenger noe valg. Og gammel historie kommer frem i lyset. Så romanen begynner med at brødrene Nathan og Bob møtes for å se på det stedet den tredje broren ble funnet død. Og de leter etter bilen hans. Det er i hovedsak Nathan vi følger. Han er halvt utstøtt, og så har han halvt valgt å holde seg vekk fra folk. Også i sin egen familie. Han tok et skjebnesvangert og ganske dårlig valg under en bitter skilsmisse for mange år siden. Og etter det så stoler folk rett og slett ikke på han. Han lever alene med hunden sin, som ca. 3 timer kjøretur fra nærmeste familie. Romanen veksler mellom nåtid, hvor vi er sammen med Nathan og prøver å finne ut hvorfor broren døde. Eller om det var det selvmord, var det mord, og fortid. Da får vi noen flashback og Nathan nøster opp i familiehemmeligheter, rett og slett. Og villmarka og natur, det tar stor plass i denne romanen her. Og det trekker deg inn en sånn altoppslukende opplevelse. Nathans ensomhet er en stor del av handlinga. For etter å ha levd mer eller mindre alene i mange år, så prøver han å nærme seg sin yngste bror, enken etter sin avdøde bror, og sin voksne sønn Sander. Han er nemlig vokst opp hos moren, og så er han tilbake en tur før han skal dra på college. Romanen handler om følelser, familiebånd, forsoning, tilgivelse. Og samtidig så vil vi gjerne vite hva skjedde med den mellomste broren Cameron. Og den australske forfatteren Jane Harper, hun har tidligere skrevet kriminalromaner om etterforskeren Aaron Falk. Men dette er en frittstående spenningsroman. Så den anbefaler jeg at dere leser. Mer krim. Nå skal vi til England. 3 små løgner av Laura Marshall. De to venninnene, Ellen og Karina, blir i ungdomstida kjent med en tredje jente som heter Sasha. Og Sasha, hun kommer flyttende med den bohemske musikerfamilien Moncton og deres to gutter, Daniel og Niklas. Moncton-paret har tatt til seg Sasha, siden moren hennes ikke kan ta vare på henne. Og alt virker egentlig idyllisk og eksotisk rundt denne nye familien, men på en av ekteparet Monctons fester så begås det et overfall, og deres sønn Daniel havner i fengsel for voldtekt. 10 år senere så bor Ellen og Sasha sammen, mens vennskapet til Karina, det er ikke helt det samme. Men så forsvinner Sasha, og ingen tror egentlig at det har skjedd noe kriminelt. De fleste tror at hun har reist egen fri vilje. Alle bortsett fra Ellen. Hun vet at det finnes hemmeligheter i jentenes fortid, og Daniel, han har nettopp sluppet ut av fengsel. Og siden jentene vitnet mot Daniel i rettssaken mot ham for 10 år siden, så er Ellen redd for at hevnens time har kommet. Så historien veksler mellom
hendelsene som fant sted for 10 år siden, før og etter avfallet, og nåtiden. Og på den måten så rulles det opp hva som egentlig skjedde da, med Karina, Daniel, Sasha, Niklas og Ellen. Og som leser så får vi et ganske bredt bilde av hendelsene. De blir oftest fortalt via Ellen, men vi får også avsnitt hvor Olivia, som er guttenes mor, og Karina forteller fra fortiden. Å veksle sånn mellom hvem som forteller, det er et forholdsvis klassisk grep for en psykologisk thriller som denne. Og hvem kan vi stole på? For det, selv om vi som lesere får et større overblikk, så kjenner vi også at her er det noe som ikke stemmer. Så vi ønsker å finne ut hvem er det som skjuler noe. Og det er to store spørsmål som vi prøver å få svar på. Hvor er Sasha, og hva var det egentlig som skjedde den kvelden for 10 år siden? Og forfatteren, britiske Laura Marshall, hun debuterte i 2016 med en spenningsthriller som heter Få henne for spørsel. Og har fortsatt innenfor samme sjanger med 3 små løgner. Hun er oversatt til 17 språk og ble nominert for flere priser for den første romanen sin. Denne her, den 3 små løgner, den er også spennende. Pass godt til påske! Vi går videre med Drapet på Entry Island av Peter May. Denne handler om kriminalbetjent Sime McKenzie. Han har det tøft om dagen. Han får ikke sove. Mye fordi senga hans er litt tom. Han mangler den som skulle ligge ved siden av. Han må samarbeide med et nytt team, siden han er den eneste som snakker flytende engelsk i området. Og i tillegg så snakker han gælisk. Og mordet de skal etterforske, det har blitt begått på den engelsktalende øya Entry Island. Og det er en av Madeleine-øyene. Så teamet som skal etterforske, de drar ut fra Montreal. På en øy med kun båtforbindelse og rundt 100 fastboende, så virker det usannsynlig at morderen har kommet med ferge eller privatbåt. Da gjenstår de fastboende og etterforsketeamet, de tror i utgangspunktet at dette her er en ganske enkel sak. Kirsty Cowell, kona til den avdøde, utpeker seg som eneste mistenkt i saken. Når de forhører henne, så blir imidlertid Sime usikker om det faktisk er henne. Og så tror han også at han har sett henne før, men hvor kan det være? Peter May, han skriver rivende godt. Denne boka er ikke noe unntak. Han gjør som han ofte gjør og serverer 2 parallellhistorier. Den ene i nåtid, og det er mordetforskningen, og den andre er bakover i tid på en skotsk øy på 1800-tallet. For denne Sime, han sover jo dårlig, men når han endelig sover, så drømmer han om denne øya. Og fortiden, er den forbundet med nåtiden på et vis? Er det derfor han drømmer sånn? Saken viser seg at den er ikke så enkel som de tror. Og så plutselig forsvinner det en mann på denne øya også. Det er en voksen mann, men han har stagnert litt da, som barn i hodet sitt. Og da lurer seg veldig på hva som egentlig skjer på denne øya. Skotske Peter May, han skuffer ikke, så denne boka er et godt valg til påskekrimlesingen. Så skal vi til Sverige. Ensom ulv av Kristina Eriksson. En partert kropp blir funnet ved en gjenvinningsstasjon i Stockholm, og kriminaletterforsker Elias Svensson får saken. Sporet leder mot innvandrermiljøet, og Elias begynner å få en mistanke om at det handler om seksuell utnyttelse av mindreårige. Og mens forfatteren Cornelia Lind
finner seg en fæl barnefordelingssak med sin tidligere mann. Og da er det forfatteren i romanen, ikke av romanen. Og det her er andre bok i trilogien om Elias. Og hans partner på jobb, Lena Duvås, og Cornelia, denne forfatteren som jeg snakket om. Den første boken heter Kommer alltid tilbake. Og jeg vil anbefale å begynne med den, for det er den boka vi blir kjent med hovedpersonene. Og siden bøkene har sterkt fokus på hovedpersonene og deres liv, så velger jeg å ikke fortelle så veldig mye fra handlingen i denne andre boken, Ensom ulv. Men den svenske forfatteren Kristina Eriksson, hun debuterte i 2018 med den tidligere nevnte boka Kommer alltid tilbake. Den omtales som mørk, brutal og velskrevet. Og hun legger stor vekt på karakterene. Vi får også i den første boka glimt inn i hodet til en psykopat. Samtidig så følger vi utviklingen i hovedpersonens liv. Eriksson, hun har et godt språk, og historien den har en indre driv. Jeg liker veldig godt å følge de forskjellige personene etter tur. Den hopper også bakover i tid til viktige hendelser for hovedpersonene. En spennende bok. En ganske tradisjonell krim. Men husk, begynn med bok 1. Så skal vi til USA. Viskeleken av Chandler Baker. Den handler om venninnene Sloane, Artie og Grace. De får arbeidshverdagen snudd på hodet når direktøren i firmaet dør. Og ingen av de tre damene vil ha alfahannen Ames som ny sjef. De har alle en fortid med ham, og bestemmer seg for å gjøre noe med situasjonen. Dermed er leken i gang. Så velkommen til advokatfirma Truvid Inc. i Dallas. Det er et mannsdominert sted. De fleste av partnerne er menn, og kravene er høye. Her finner vi også karrierekvinner. De er slitne mødre som ikke kan ta en dag fri for å ta seg av barna sine uten å bli sett ned på. Selv om de mannlige kollegaene godt kan skryte av at de har tatt en fridag og dratt på fisketur med sønnen sin. Og i dette firmaet så er grensen mellom kompliment og seksuell trakassering litt vanskelig å få øye på. Og forfatteren Chandler Baker, hun setter rammene for en samfunnskritisk bok som tar et oppgjør med hvordan kvinner behandles på jobb. Det gjør om noe humor og handlekraft, for disse kvinnene de har fått nok. Så boken veksler mellom å følge de forskjellige kvinnene, og så er det forhørsnotater. Og da skjønner vi som leser at det har skjedd noe alvorlig. Direktøren deres, han døde av hjerteinfarkt, og det krever ingen etterforskning. Vi blir også kjent med Rosalita, som er renholder på bygget. Hun trenger litt advokathjelp, og får det, en av disse kvinnene. Og hun hjelper dem med å finne informasjon, for hun har tilgang til kontorer som de ikke har tilgang til, på andre tidspunkt enn når disse damene er på jobb. Og så lurer vi jo på, for det tar litt tid før det blir avslørt, hvorfor etterforskes det i bygget? Hva har egentlig skjedd? Men romanen den er rett frem ærlig, spennende. Chandler Baker er jo advokat i tillegg til forfatter, og hun har vært brutalt ærlig om den delen av arbeidsmarkedet i USA og kvinners roller i det. Og hun fikk ideen, hun fikk rett og slett kjenne det på kroppen selv når hun ble mor. Og da skjønte hun få rettigheter og hun hadde, og litt forståelse hun fikk fra sin mannlige sjef.
det er en viktig roman, for det er mange som sliter i den jobbhverdagen som blir beskrevet i boka her. Så er den jo spennende i tillegg da. Så det er et stort pluss. Vi skal holde oss i USA. Et skritt om gangen av Catherine Senter. Det er Valentine's Day. Og Margaret, hun blir motvillig med kjæresten sin Chip opp i et småfly. Hun hater å fly. Er livredd for det. Men hun håper at Chip vil fri til henne. Og livet er fullkomment når de er på vei ned. Hun er nyforlovet. Hun har nettopp landet en veldig god jobb. Og de er hele verden foran seg. Men problemet er at de lander aldri. De krasjer. Og Chip han kommer rett og slett skadefri fra det hele. Mens for Margaret så blir verden snudd på hodet. Hun får brannskader og problemer med ryggraden. Så fra å være nyforlovet med en flott jobb og en nøye planlagt fremtid, til alvorlig skadet på sykehuset. Det blir rett og slett en berg- og dalbane av følelser for Margaret. Hun sliter med å skjønne hva som egentlig har skjedd. Familien flokker seg rundt henne. Men hva med Chip? Nå er hun ikke like pen lenger, og verden er ikke så enkel lenger. I tillegg så er jo Chip grunnen til at hun var oppe i dette flyet. Så hvordan går det med han i forhold til ansvar for ulykken? Så dukker også Margarets søster Kitty opp. Og Kitty, hun er en livlig figur, men Margaret kunne egentlig tenkt seg at hun bare holdt seg unna. Fordi hun har ikke vært hjemme på 3 år. Hun bor i New York. Så Margaret er litt snurt, rett og slett, på søstra. Men Kitty gir seg ikke. Og så møter vi også skotske Ian. Han er fysioterapeut på sykehuset. Han har ansvar for Margarets rehabilitering, og tar absolutt ikke et nei for et nei. Det er en feel-good roman om håp, på tross av de tøffe skadene som Margaret får. Så jeg blir som leser engasjert i hvordan det går med Margaret, rett og slett, og hennes familie. Imponert over den stå-på-viljen som hun i romanen har. Og nå fortelles denne romanen i første person, sånn at vi kommer veldig tett inn på Margaret, hennes tanker og følelser gjennom det hele. Språket flyter fint, og dette er den amerikanske forfatteren Catherine Senters 7. roman. Men det er den første som er oversatt til norsk. Så, den er passe godt når du kan ta meg ut på verandaen og sitte og lese og kose deg. Da er vi kommet til den romanen som jeg koste meg mest med, slett. I samme seng, fra Beth O'Leary. Den handler om Tiffy. Hun trenger et sted å bo. Hun har hatt et stygt brudd med kjæresten. Og det stedet det må være billig. Og det må være i London. Og så møter vi Leon. Han trenger penger, og han ønsker igjen å dele leiligheten sin med. Problemet er at han har bare et soverom. Og dermed bare en seng. Men siden Leon jobber natt, så tenker han at det kanskje ikke er noe problem. Så han låner ut leiligheten og senga si fra 6 på ettermiddagen til 9 om morgenen. Når Tiffy kommer og ser på den leiligheten, så er Leon opptatt. Så hun møter kjæresten hans
i stedet. Og Tiffy, hun tar leiligheten uten å ha møtt Leon. Og Leon er fornøyd med å ha lånt ut leiligheten. Og så kommuniserer de med, ja, de starter med post-it-lapper, rett og slett. Og så blir de kjent med hverandre på den måten. Men begge har sitt å stri med. Tiffys ekskjæreste, han er ekstremt sjalu og kontrollerende. Og Leons nåværende kjæreste, hun er ikke helt overbegeistret over dette opplegget med deling av seng. Og særlig misfornøyd med at Leon jobber lange timer på sykehus. Og samtidig så prøver Leon å hjelpe broren sin. Han sitter i fengsel for noe han ikke har gjort. Romanen veksler mellom Tiffy og Leon. De har fortellerstemmen etter tur. Språket er godt og kjapt, og stemningen i boka her, den er slett herlig. Det er underholdning, det er fornøyelig lesing, og vi følger da Tiffy og Leon fra noen klossete korte lapper til rett og slett vennskap. Og så etter hvert så lurer jeg jo veldig på da om de kommer til å møte hverandre. De må vel det. En flott feel-good-roman. Veldig morsomt å lese. Og den britiske forfatteren Beth O'Leary debuterte med den romanen her. Og det gjorde hun med stil. Anbefales. Vår av Ally Smith. Richard står på togstasjonen i nordlig Skottland, og han venter på at toget skal begynne å gå igjen. Han er i sorg etter å ha mistet en god venninne, og han er lei av alt og alle. Han har bestemt seg for å avslutte livet, bare togene begynner å gå igjen. Brittany, eller Britt som hun kalles, har begynt å jobbe som internatbetjent på et forvaringssenter for immigranter i London. Deres historie flettes sammen av den 12-årige Florence. Ally Smith har kommet til våren i sin årstidskvartett. Hennes tredje bind i det språklige og samfunnskritiske mesterverket fra nåtidens Storbritannia. Skal du lese bare én bok for språket, for samfunnsengasjement og for politisk budskap i år, så skal du lese denne. Smiths styrke ligger i språket. Stemningen og hennes øye for samfunnsproblemer, og setter ord på det. I denne romanen setter hun søkelys på Englands behandling av immigranter. Og ved å la en av hovedpersonene jobbe på innsiden av et forvaringssenter, blir møtet med mennesker på flukt en ubehagelig affære. Britt brytes langsomt ned av behandlingen de internerte får, men blomster opp igjen når Florence dukker opp og får ting til å skje. Romanen handler om alvorlige tema som menneskeverd og selvmord, men den er full av håp om en lysere fremtid. Det lyriske språket, blandet med det politiske budskapet, fungerer strålende, med Smiths evne til å trekke inn elementer fra kunst og litteratur. Denne romanen henter inspirasjon og peker mot den britiske kunstneren Tacita Dean, forfatteren Catherine Mansfield og poeten Rainer Maria Rilke. Romanen er mer direkte enn de to tidligere romanene i kvartetten, og det virker som hun bygger opp en sterk avslutning i den kommende romanen Sommer. Romanene kan leses uavhengig av hverandre, men det føles riktig å lese dem i den rekkefølgen de har blitt gitt ut. Altså høst, vinter og nå vår. Les, nyt og tenk. Vi skal holde oss i Storbritannia.
Melkemannen av Anna Burns. Tenk deg at du lever i en verden med oss mot dem. Og alt du sier eller gjør kan bli brukt mot deg. Hovedpersonen i denne romanen vokser opp i Irland i den mest turbulente tiden. Voldshandlinger og sterk politisk press er en del av hennes hverdag. I denne sterke tankestrømsromanen tar forfatteren oss med inn i en trykkende periode hvor hovedpersonen er 18 år. Hun forblir navnløs gjennom hele romanen, og det gjør også søsknene og nesten kjæresten hennes. Hovedpersonen skiller seg ut da hun leser romaner mens hun går til skolen. Kan det være et tegn på at hun tilhører dem i stedet for oss? En dag blir hun snakket til av melkemannen, og hun vet ikke om han prøver å rekruttere henne, eller om han flørter. Uansett går ryktet, og moren er i harnisk. Moren hører heller på ryktene enn på datteren sin. Og rykter, de er nesten alltid savnet. Og havner du utenfor, så er du utenfor. Denne politiske romanen vant Man Booker-prisen i 2018, og har nå kommet ut på norsk, mesterlig oversatt av Kirsti Fogt. Når jeg sier at den er en tankestrømsroman, så minner den litt om James Joyce's Ulysses, i måter at den lar hovedpersonen spinne av gårde om fargene på himmelen, nestenkjæresten som liker feminine aktiviteter, og faren for å skille seg ut. Det er en mørk, men morsom roman om vold og frykt. For hva gjør det med et ungt menneske å vokse opp under konstant frykt for terror? Romanen er lagt til Belfast, men det er kun gjennom linjene at vi skjønner at det handler om IRA. Politisk urolighet i Nord-Irland og forræderstempelet. En krevende, men meget godt skrevet roman som gir stort rom for egen refleksjon. Sånn. Da er jeg ferdig med de jeg rakk å lese. Men, nå har det seg sånn at jeg har et par til som jeg tenkte jeg skulle lese. Så da, disse har jeg på nattbordet i påska. Det er Etter slutten av Claire McIntosh. Så sagt om denne boken er at Max og Piper er bestevenner og kjærester. De er det flotte parret som alle snakker om. De har det perfekte livet. Men så blir sønnen deres syk. Alvorlig syk. Og legene gir dem et umulig valg. En troverdig, klok og ekte bok om ord som kan være altoppslukende. Ord som hva hvis. For når de møter sin største utfordring som par, er de fundamentalt uenige. Du kan forvente tårer og hjerteskjærende scener med denne. Så er jeg veldig spent på å se om det er en passende omtale. Og så har jeg en bok til. Mistenkt av Fiona Barton. Dette er den tredje boken om journalisten Kate Waters. Og da står det at to tenåringer forsvinner i Thailand, og Kate Waters, som gjør hva som helst for å være den første, men den største saken, kaster seg inn i forsvinningen. Så er det sånn at hennes egen sønn forsvant også i Thailand for 2 år siden. Og da blir hun rett og slett følelsesmessig involvert. Og en thriller om ting som ikke er slik man tror, og farer som kan være nærmere enn du tror, pakket sammen i en page-turner. Dette er boka du forventer å ikke klare å legge fra deg. Da får vi se om det passer. Jeg håper at du får en fin lesepåske. Jeg håper også at vi kan ses igjen snart. På biblioteket. Men da må vi rett og slett bare smøre oss med tålmodighet og se hvor lang tid dette her tar. Uansett så får du passe på deg selv og dine nærmeste. Vi passer på alle. Og ha en riktig god påske.